Er dere med? Gå på produksjon. Det har vi jo nettopp hatt, så hva gjør vi når vi får en go her på produksjon? Er dere med? Ja. Et steg før. Jeg tenker på de stegene bortover her nå, da, etter go. Hæ? Gi ut. Ja, delene. Ja, riktig. Akkurat. Gi ut delene. Og hvem som gjør det? Det er jo... Hvor er det, hvilken avdeling er det her? Det er på? Lager. Lager, ja. Og så går vi over på det du sa, lagproduktet. Vel, og så, og det lager, lagproduktet, det var i produksjon. Og når vi er ferdig å lage det, så er det... Så er det varelager. Ja. Legg på ferdigvarelager. Legg på... Her. Legg. Og det var lager som gjorde. Lager. Nå skal vi se her borte. Er det nok deler på lager, produksjon? Skal vi sette lager over her også? Det står ikke akkurat noe i boka for over der. Ja, det sto jo kommentert i teksten at det er der. Men så hadde vi jo et tilfelle her da, hvor det sto nei, er det nok deler på lager? Så nå har vi jo salg, og så har vi produksjon. Men det er ikke nok deler på lagret. Så da må vi selvfølgelig... Nei, hva gjør vi her? Akkurat. Så vi må... Der det står nei, jeg tror vi tar og starter det punktet her borte. Bare for at det var... Så tar vi det punktet der, og så nei, og da begynner vi, og da blir det... Samme så her, neien der, stopp, og da kommer det stopp produksjonsprosessen midlertidig. Og så... Da må vi kjøpe inn det her da, så da tar vi og forespør forespør innkjøp eller lag innkjøpsrekvisisjon. Jeg skriver innkjøpsrekvisisjon. Jo. Så da lager vi det, og det var lag innkjøpsrekvisisjon, det er på innkjøpte. Og når de har gjort det, så hva vi gjør da? Så nå ser vi at godkjenn igjen, god en innkjøp lag og send heter vel egentlig innkjøpsordre lag og send PO skriver for ikke kanskje holder det lag og send innkjøpsordren godkjenn innkjøp altså så nå ser vi godkjenn innkjøp godkjenn salg, godkjenn produksjon så er det samme logikken da. Så det er en salgsjef, en godkjenn innkjøp. Det er gjort, så da kan bedriften godkjenne innkjøp, lage og sende innkjøpsordren, og så går det litt av stund, og så... Motta varer. Ja, motta varer. Og hva mer mottar vi?
faktura, faktura. Jag skriver väldigt styggt. Faktura. Och så var det sista. Sen betalning. Eller företa betalning. Sen betalning. Okej. Och så när jag är färdig med den där eller det som vi har gjort ett inköp så mottar vi varorna här och då har vi ju de delarna vi tränger för att så fortsätta produktion. Så här när vi har mottagit varorna här så står det i pil i boken från där vi har mottagit varorna och så har vi midlertidigt stoppat salgsprocessen, produktionsprocessen. Det var ju under här. Är det nog på lager? Nej, så jo, köpt fick vi in mer och så när vi då hade fått in nog så kommer vi in igen här då. Nu har vi fått så den här när vi har fått nog delar på lager då så kan vi bara fortsätta. Jag ska ta en fin farge på den. Då bara fortsätter vi där och samtidigt så kan ju det fortsätter vi här och då kommer vi okej, vi hade nog på lager så där det go så då gör vi det här, ge ut delarna, lager produkter, lägg det på färdigvarulagret. Och när vi är färdiga med det då har vi ju nog till oss att fortsätta salgsprocessen. Så då kommer vi upp där och får go och så genomför vi resten av salgsprocessen. Då har vi det. Så det är fint att tegna. Visst och kan självklart vara de här processerna så är det ju inte nå då är det bara de här beslutningspunkterna som är forskjellige. Ja, nej, sen go, ja, nej, go. Så det är ju väldigt enkelt. Så det som manglar lite på den här det är ju de här dokumenten och vad som går in och ut i ERP-systemet på varje process. Så det må du kunna för varje process. Men det är grejt att ha det här översiktsbildet för allt som föregår för det är liksom samma logiken som vi snackade om då att arbetsdelningen är ganska lik i såna förrättningsprocesser. Där var en godkänning, här var en godkänning och här var det en godkänning. Och så för det så var det en förespörsel som regel då. Här var det en förespörsel från kunde som ledde till ett tillbud och så vidare som ändte upp en salgsorder. Här var det förespörsel om produktion. Och här var det laginköpsrekvisition som också en förespörsel om inköp. Skriver det förespörsel. Våre spørsel her, og så hadde vi våre spørsel her da. Som leder til det, og her var også våre spørsel. Og så när du kommer nästan in i andra förrättningsprocesser också så är det byggt upp ofta på en sån att du någon ber om något så är det andra som planlägger och igen eller godkänner det. Så du har förespörsel, ordre, förespörsel, ordre, förespörsel, ordre. Och de kallar gärna okej, detta är en god måte att göra ting på, så gärna best practices. Detta följer detta är en måte som alla bedrifterna bör jobba på, säger de. För att det har varit prövd så länge och så många håller på med det och det visar sig att visst du gör det på denna måten så fungerar processen mycket bättre. Än hvis du för exempel har en ska vi se hur vi än lager produkt. Vi hade här för exempel på
på innkjøp, laginnkjøpsrekvisjon, lag, ja det var også innkjøp, eller skal vi se innkjøp, nå skrev jeg vel kanskje feil her, for i hvert fall ikke feil egentlig da, men i boka så sto det, dem som lager innkjøpsrekvisisjon, det var de som var på, nå så husker jeg, det var på lagret, ja. Og av og til så kunne jeg, eller spurte vel i noen oppgaver, ok, hvorfor tar vi ikke bare, de ser jo nesten helt like ut hvis du ser på i boka da, på det der purchase requisition og purchase order, det bare en bitteliten forskjell, så hvis du får i oppgave og skal effektivisere noen bedrift, så kunne den i hvert fall i utgangspunktet tenke, ja vi kutter ut det her leddet her med enten innkjøpsordren eller rekvisisjon. Men det ikke en så god måte å gjøre på, det jo lettere å fylle ut skjemaet, det jo greit. Det det, men det som viktig, det akkurat det prinsippet at en del av ansvaret mellom de som forespør og de som godkjenner, og at det en veldig god måte å gjøre det på, såkalt best practices. Så det studerer jo ikke vi, vi bare observerer det da, i det her kurset, men det jo typisk i organisasjonsteori og i andre fag så vil de gå inn på sånne ting da, hvorfor du deler opp prosessene på en spesiell måte. Så vi ser, det her er jo relativt enkle. Nå har vi så nesten så enkelt så det går an med modellering, for vi har ingenting kan gå galt, stort sett, unntatt at vi ikke har nok på lager, og så videre. Så det, modellen er relativt enkel, men samtidig så dekker den noe i tavle, da. Så vi skjønner godt at hvis vi skal modellere noe i virkeligheten, så veldig detaljert, så blir det veldig komplekst. For eksempel, hvis du får en ordre da på la oss si 10 stykker inn som så var vist i boka, men så klarer du bare å skaffe inn fristen 5 stykker, så du får en sånn deleveranse, det er jo veldig vanlig, sant? Så da blir det jo selvfølgelig en del ting nedover her du må passe på, du har en restordre som du må følge opp senere og så videre da. Så, men hvis du har det her bildet i hodet, så vil de der, altså de andre tingene, dette er lett på plass, for en restordre, den blir akkurat som en vanlig ordre da, når du gjennomfører den. Det blir bare at den ordren som var opprinnelig stor, den blir delt i flere ordre, med nye tidsfrister og så videre. Så det er relativt enkelt å skjønne hva de gjør når du har det her bildet i hodet. Det som vi har sett på når vi brukte SAP da, det er at vi kan få status. Hvis vi sitter og jobber da, så spør jeg, ok, noen ringer inn og så lurer på hvordan går det med den varen jeg bestilte. Ringer inn til salgsavdelingen, så spør de, jeg bestilte jo 10 sånne rullebrett nå i forrige uke. Er det lenge til de kommer? Og da sier jeg, ok, da må du slå opp på hva er det, hvordan dokumentet den går inn på for å finne. Hvis du sitter og jobber i bedriften da, så noen som spør det. Ja, men nå hvis du er på salg da, og så ringer noen på salg, jeg har bestilt 10 rullebrett, og så ringer jeg til salgsavdelingen, og nå vet vi, nå tenker jeg bare salg, som vi hadde i første kapittel, nei, andre kapittel, eller hva? Nei, femte, fjerde kapittel. Det, da vi snakker om salg, så får du status for et salg ved å sjekke akkurat salgsordren. Da kan du gå inn på den, og du kan se document flow, så det er knyttet opp til salgsordren da, for det er liksom godkjenningsdokumentet. Så hvis du går inn på salgsordren, så kan du nøste deg frem til de andre dokumentene og se hvor langt det kommer i leveransen. Og tilsvarende da, når vi gikk på innkjøp, så vi også at vi kunne, hvis du sitter på innkjøpsavdelingen da, og så er det noen andre i bedriften som ringer og spør, jeg hadde jo en forespørsel om at du skulle kjøpe inn noen varer, og så lurer han på hvordan går det med innkjøp. Innkjøp av de varene, og da hvis du skal slå opp i datasystemet da, så går du inn på akkurat, bra, og hvis du kommer i produksjon så kommer du i produksjon da, og så er det noen som lurer på, ja, hvordan går det med produksjonen her, og da går du inn og ser på akkurat, ja, kjempebra, så det er bygd opp på samme måten da, hele greia, og det er veldig fint. Og det er enkelt og greit, og du får veldig god kontroll. Men så er det kommer plutselig denne tulleprosessen her da, en sånn integrert prosess, og så er det noen som spør, ja, hvordan går det nå? Og så sier de, ja, hva du mener, skal vi se, er det innkjøp? Ja, du vet jo ikke egentlig om hva som foregår da, du sitter på salg kanskje,
Og du vet ikke om det blir produsert, om du hadde nok på lager, eller det er rett og slett litt, det er ikke helt sånn rett frem da, noen, i og med at det tre prosesser som smurt sammen i en. Skal du da ta opp både salgsorderen, produksjonsorderen og innkjøpsorderen? Ja, du kan godt gjøre det, og du står jo der selvfølgelig, for det er jo en salgsorder, og du kan se på han. Men hvis du går inn på salgsorderen, så får du jo ikke vite noe om produksjon, sant? Hæ? Ikke om produksjon i salg. Nei, det står det ingenting om. Ja, ja, det er jo inne i der, men hvis du tar en salgsordre, så omhandler jo den, og det har vi jo sett på document flow, så dere måtte lime inn og så videre. Den gikk gjennom stegen i salgsprosessen. Så hvis du går på salg, så står det ikke noe om produksjon. Ja, akkurat. Så går du inn på produksjon. Men der står det ikke noe om innkjøp, for du hadde lyst til å vite litt om, ja, hvordan går nå den integrerte prosessen din? Ja. Så da går du på tre, tar du opp tre skjermbilder, så sitter du og stirrer på de frem og tilbake, og så finner du noe ut av det til slutt da. Det er sant det. Men selvfølgelig så finnes det jo det er mange utrolig mye rapporteringsmuligheter da. Men en sånn standardmåte som vi har brukt hittil også, men som ikke kanskje så med en gang, det er at i stedet da, for å se på alle prosessene, så vet vi jo hva de har bestilt. De har jo bestilt et produkt. Sant? Så de har bestilt 10 rullebrett. Sant? Så i stedet for å lure på, så du bare tenker, ok, vi har bestilt 10 rullebrett, så ta bort det her nå. Salg, det var via salgsordre, via innkjøpsordre. Eller stock requirements list, altså det via produktets kravliste da, eller skriv det på engelsk requirement list. Viser alle ordrer, salg, innkjøp, prod, alle sånne ordrer, og andre ordrer også, salgs, innkjøp, produksjonsordre, for et produkt. Og så når du går inn på det, så ser du alle ordrene, og så kan du jo klikke deg inn på salgsordren og så videre da. Vent litt. Skal vi se. Requirements. Ok, skriver på noen requirements list. Produktets, ok, skriv bare på norsk da, kravliste, eller noe sånt, kravliste. Der.
skal vise den da, fordi vi har brukt den i ERP-systemet en del. Vi har brukt den flere ganger, så... Så hvis dere nå satt på jobben og så lurte på et eller annet om en integrert prosess, eller behøver egentlig ikke å bare lurte på et eller annet om et produkt, hvis noen ringer og spør deg om noe, om enten det salg eller hva den skal være, så kan det være greit å gå inn på lagre i SAP i hvert fall. Fordi at, som jeg snakket om i begynnelsen, sant, at lagre var det som forenet de tre prosessene. Sant? Lagre på en måte bindeleddet mellom alle prosessene. Så går vi inn på lagre, og det er jo material management, og så er det inventory management, der har vi store gjørelser nå, men det ligger ute nå på forlesningsdatene, og så er det jo environment, så er det stock, og her er det masse muligheter å se på lagre på, oversikt, stock overview, men vi har brukt den her nå i forrige øvelse, og flere øvelser som heter stock requirements list, så den viser både lagre, hvor mye du har på lager, og så viser den også kravene til dokumentet ditt, nei, til produktet ditt. Så hvis jeg dobbeltklikker på den, så kan jeg skrive her da, for eksempel hvis jeg tar den sykkelen, nå hadde jeg vært inne på det før da, ja, det var det vi var i sted, for å se på bil og material. Så DXTR 3300, Deluxe Touring Bike, og det i Dallas. Og da kan jeg gå inn og se, oi, her kommer den stock requirement list. Og da ser vi at her står det stock, jeg har 55 på lager, og så kommer det sånn MRP element her da, masse nedover. Og det er jo litt, vi har jo ikke, du kan finne ut hva de er for noe av de her da. Skal vi se om det fremdeles er disabled, nei nå kom det, så her og ned på labben overalt så er det, det er utrolig mye bra hjelp i SAP da, så hvis du lurer på noe, så er det stort sett bare å trykke F1. Og hvis du ikke skjønner det som står der, kan du google det, det er alltid en eller annen som lurer på akkurat det samme som du. Så her står det da forkortelser for det som står i den kolonna. Og MRP betyr jo Material Requirements Planning, så det har et eller annet med ting som går på produktet da. Og da er det mange ting, det er alt mulig rart, så går på produktet, jeg fører dem opp der. Så hvis du sitter og jobber noe sted, så tar du opp den. Og nå har ikke vi gått inn på så veldig mange ting, men vi har nå planned order, som er da en forespørsel om produksjon, PLD-ord. Den vil stå der. Skal vi se i lista om vi hadde noen planned order. Skal vi se, indirekt planned order, der en, ja. Planned order, står det en exception, det betyr... en eller annen advarsel, skal vi se. Finish date in the past, ja. Så for det her er noen gamle greier som lå inne fra i januar, ser det ut som. Kan vi se på den, så kan jeg gå inn da, og så bare klikke på den planned order og se hva det er for noe, og kan ta opp orderen, og så se hva det er for noe da. Så her er det jo en forespørsel om produksjon, for stock order, som noen har laget, for å så legge det inn på lager da, stock order. Produsere, så det er ikke produksjon til en salgsordre, men produksjon for å legge det på lager. Så den her lista her da virker veldig forvirrende, men det er for at det er så utrolig mye inn på den da, så det kommer alt mulig rart her, og indirekt, skal vi se hva det er for noe, indirekt, da kan en se på hjelp, indirekt. Ikke alle som står her heller da, men den burde noen stå her, skal vi se, indirekt, der er det. Indirekt, planned, independent requirement, så den er blå, så vi kan se hva det er. Her står det, a planned requirement quantity for a finished product in a period of time. Så det er altså en forespørsel om en sånn ferdigvare, ikke en råvare, men den er ikke basert på en salgsordre, så den er bare... en uavhengig krav da, kommer typisk fra en produksjonsordre eller noe internt. Så det er ikke, grunnen til at du lagde denne ordren er ikke for at du solgte noe. Så det er en lang liste av ting nedover her som en kan finne status av produktet.
Ja, så jeg tar et annet produkt, 3300, 5-0, noen av deres, 5-0. Ja, her er noen som, her er det ingen, nå er det produktet. Ok, skal vi se, stock, ja, det er 10 stykker på lager, han kjørte øvelsen, kjempebra. Og end of planning time, så den er ferdig. Så det er ikke noen ordre som er knyttet opp til det produktet. Så hvis jeg går inn på det, et produkt her da, som ikke har noen ordre tilknyttet seg, ikke salgsordre, ikke produksjonsordre, og ikke innkjøpsordre, så står det sånn som det her. Det er 10 stykker på lager, og det er ingen requirements. Så er det stock requirements list, så det er ingen. Se på en annen. Er det noen som husker nummeret sitt? Hva du hadde? Ja. 211. 3, var det 3-3-2-11 sånn da, kanskje? Oi, oi, oi. Men du har fått 10 på lager, ja. Det andre her, det er sikkert sånn som lå det igjen masse her. Husker du det? Hæ? Husker du om det var sånn som det her med mange? Ja. Så det er fra noen som har holdt på før da, og så ligger det igjen. Så selvfølgelig, hvis du sitter og jobber med det her hver dag, så vil du etter hvert bare kaste et blikk på det her, så vil du få en rask oversikt over status for produktet ditt. Ja, men hvis det er mange ordre? Mange salgsordre, for eksempel. Til som er knytt, altså nå tok vi utgangspunkt i et produkt. Dette er jo en Deluxe Touring Bike, så hvis det er mange som har... Det er jo det typisk her da, så lå det inne en del. Her ligger jo planned order, planned order, planned order, planned order, planned order. Det er jo, mange, jo nesten 10 sånne forespørsler om produksjon. Og en del sånne independent requirements. Så det er noen som har jobbet med det her, men de har ikke fullført produksjonsprosessen. Typisk, de har lagd ordre, så de bare, oi, fikk de ikke til, eller stoppet opp, eller måtte gå. Så neste dag så begynte på en ny igjen, og så blir det bare liggende i systemet da. Så i SAP så sletter du aldri noe vanligvis. Så du blir bare liggende. Du kan jo få det slettet, men det er typisk et transaksjonsorientert system, så det går inn og gjør det, og så sett at de er obsolete, at de er ikke gyldige lenger, men du sletter dem, det er ikke vanlig. Så du vil få opp alle ordrene, men det er knyttet til et produkt. Så hvis du har andre ordrer, og selger andre ting, så vil du ikke se det her, sant? For det her er jo knyttet til produktet, et produkt. Så det andre måten er selvfølgelig å få oversikt over alle salgsordrene dine, for hele, som vi var inne på, og innkjøp og produksjon for alt mulig rart. Ja, de ligger her. Altså alt knyttet til produktet, alle ordre, alle salgsordre, innkjøpsordre, produksjonsordre, alt som er knyttet opp til det produktet ligger her. Og det som var, det er jo en integrert prosess, sånn at vi så at, ok, det var for lite på lager, så vi skulle starte å produsere. Oi, så var det for lite... Når du startet å produsere, så var det for lite deler på lager. Og så kjøpte vi inn deler. Men der kan du jo sette opp i SAP sånn at det skjer helt automatisk da. Det blir ikke vi å gjøre nå. Men jeg har gjort det før, og det er ganske sånn, oi, jeg trykker på knappen. Ja, kjører jeg MRP, og så blir det generert masse, for eksempel innkjøpsordre for alle delene nedover. På en lang liste over innkjøp, så det blir gjort automatisk for alle delene du mangler. Og tilsvarende... Blir det lagd produksjonsordre hvis det er et stort produkt for delproduksjon og så videre da. Så det kan fort bli mange ting, men det er egentlig det samme om igjen og om igjen. Så hvis man har forstått grunnprinsippene, så er det relativt enkelt å orientere seg i det her. Så vi har jo gått gjennom de tre øvelsene, salg, innkjøp og produksjon. Og det er vel integrerte prosesser. Og i hvert fall så kan du ta sånn offisiell, altså SAP har sånn sertifisering som dere kan ta for å få et stempel godkjent SAP-operatør da på nivå 1. Men det, og det kan dere ta via et sånn tysk universitet. Man reiser til Oslo og tar prøven. Det er noen som har gjort det her. Er det noen som har hørt om det her, kanskje? Nei. Det var noen som hadde gjort det to kurser tidligere. Men da går en gjennom de her øvelsene da, men da får ikke en lov å ha med seg noen huskelapper. Sånn. Skal bare gjennomføre et salg, så taster du deg gjennom. Gjennomføre innkjøp, taster du deg gjennom, og så har de masse spørsmål knyttet opp til det. Men det er veldig sånn hands-on, og bare sånn drilling egentlig, og forstå hvordan... De forutsetter at du forstår prosessen, og så må du gjennomføre det i SAP. Og da får du
nivå 1 i sånn SAP-sertifisering. Ja, og i næringslivet koster det ganske mye, men som student så kan det koste en par tusen kroner. Da. Det koster typisk 30-40 tusen hvis du skal lære deg å taste inn de greiene hos en sånn kursleverandør. Det finnes jo flere av de, ja. IBM, og det kan være flere av de her som er store. Hvis jo det. Skal vi se nå. Det er en øvelse til da, men det er ikke noe trykking. Det er mer som svarer på noen spørsmål. Om den her tegnet, den integrerte prosessen, og så litt til da om... Hva? Er det ikke tid da? Vi hadde nummer 10 sist. Må vi ha 11 da? Det er jo en uke igjen. Skal vi slappe av? Nei, hva jeg gjorde i fjor, skal vi se. Ja, nei, jeg kan sjekke det. Nei, det var stemme. Det var kanskje sånn at den siste var frivillig, men han, for det har litt med at hjelpelærerne er litt, skal vi se, litt presset mot slutten av semesteret. De skal jo ha eksamen og så videre, så må de gå gjennom alle deres og sette opp en liste og organisere det pent og pyntlig, som jeg skal sende inn videre. Nei, så det er en øvelse til, helt sikkert, men han er kanskje ikke, blir ikke rettet av hjelpelæreren til frivillig, såkalt da. Men han er like gyldig, dere må se på han, for at det bruker som regel å spørre. Jeg plukker jo bare spørsmålene fra øvelsene da, på eksamen. Så den siste er om kapittel 6. Ja. Hva? Ja. Ja, for typisk, eller gir du ikke, ja, det kan være det da. Det kan du gå igjennom, men det gjør det neste forelesning. Ja, det ligger nå ute antageligvis, eller i hvert fall legger jeg ut. Tror det ligger tidligere eksamensoppgaver. Og løsningsforslag tror jeg ligger på noen, eller skisse av løsning. Så det er typisk sånn tegn innkjøpsprosessen med tilhørende dokument og avdelinger, for eksempel. Ja, det er en sensor også da, i tillegg til meg da. Som retter dem som bestemmer karakteren, men vi retter dem også. Men skal vi se, jeg hadde med på dagens program, skal vi se. Vi har gjort alt det her da, det. Ja, jeg har lyst til å, skal vi se, kanskje jeg skal ta det. Jeg kan ikke lese litt selv da. Jeg skal ta noe annet først, i hvert fall, review questions. Shit. Det vi har sett på er jo forretningsprosessene som vi brukte i ERP-systemene om helt sånne veldig detaljerte, konkrete ting. Sant? Vi har kjørt gjennom de prosessene, men det begynte jo også forelesning i kapittel 2 med veldig sånn svevende, generelle ting. Sånn så plattform, arkitektur og så videre. Så nå når jeg kommer mot slutten her da, så går vi og svever litt til da. Så da har jeg noen forelesninger her, nei, noen lysark her. Vi skal se litt grann på det. Jeg skal tegne en bitteliten modell her først. Så for det som er, det kalles gjerne enterprise architecture, hvis du skal sy sammen alt der, da, så er det gjerne en sånn arkitektur for hvordan henger alt sammen. Og det er også sånne typisk sånne konsulent
ting då. Så när du jobbar i en bedrift så är det ju typiskt en avdelning och du håller på med dina ting, men så kommer gärna en konsulent eller någon in och hjälper dig. Eller du är konsulent och ska hjälpa andra och då måste du ha en förståelse av hela bedriften då. Så du har gärna det som heter en förrättningsarkitektur kan vi kanske kalla det för. Och det fina med det då, det är kan skruva den där lite för det står där och då på nästa, men jag ska skriva det upp för det. Då går det fortare att bläddra igenom. Trycker inte på. Så det är då kan tänka mig boxar först för att ska se. Och den i mitten här, där kallar vi det förrättningsprocesserna. Tegner alla boxar kanske färdigt. Det ska sånt. Förrättningsprocesser, men så vet jag okej, vad förrättningsprocesser, vad är det för nå? Det är det som vi gör på jobben. Action, sant? Lage salgsordre, godkänna produktion och så vidare. Så det har vi ju snackat massa om här. Och i tillägg så tegnar vi ju över alla de boxarna våra, så tegnar vi ju vem som gjorde vad. Så och det är typiskt och så vi har i en arkitektur så har du organisation. Det har vi varit inne på. Vi tegnar ju väldigt förenklat då, men det står nog i boken av ett sånt typiskt organisationskart. Så har du förrättningsprocesser, det du gör, och så i tillägg så har alla bedrifter har massa data. Där nere är förrättningsdata, information om bedriften och allt möjligt rart. Ansatte, produkter, kunder, det vi. Och så i tillägg så har du typiskt ett datasystem, IT-system eller vi kallar det ERP-system, kallar vi det. Lite större box. Och så det här kan man säga hänger samman då. På ett annat vis ERP-system. Och ERP-systemet har ju lagrar ju där data eller ja, det står skriver data eller information, brukar det samma. Så det ERP-systemet har ju det inne i sig då, dessa datorna. Och i tillägg då, så du har det här i en organisation, men så har du då en plattform. Här borta den teknologisk plattform. Du måste ju ha en ett eller annat nätverk och du måste ha några datamaskiner, du måste ha en databas och du måste ha en del ting då för att kunna göra det här. Så här kan vi skriva plattform, teknisk eller IT-plattform kanske. IT-plattform. Form. Datamaskiner och nätverk. Data. Och nätverk. Okej. Och det är då en enterprise architecture. Så då har vi alla komponenterna och nu har ju vi allerede sett på det här då, för det är ju det här. Visst vi hade hade in köpsprocessen, så hade vi ju då inte hela, men vi hade då förespör inköp. Och så skrev jag över här, det var på lager. Och under här så lagde vi en rekvisition, inköps. Så här, så den var tegnet upp. Så hvis vi tänker på det här i boken då, så ser vi okej, lager. Det var en person som stod här.
sant? I den här så är det samhällets organisation förespör inköp, det är en del av den här förrättningsprocessen och data, det är inköpsrekvisition och den står ju till och med i detalj i appendixet så vi vet allt om vad som är inköp är med här och så är det ju för alla processerna alltså så är det ju självklart fortsättelsen och det här var bara inköpsprocessen men så har du alla processerna förrättningsprocesser till en bedrift. Sant? Så sån är det organiserat. Och det så vi har ju snackat mycket om det här nu egentligen och visst vi har ett bild av de tre tingen här så har vi också brukt ERP-systemet. Sant? Och det är ju ett datasystem. Och det är det som är kommer till okej, ett datasystem men det här är typ ett förrättningssystem då så ERP-system. Det kallas gärna förrättningssystem. System eller det kallas verksamhetssystem. Det är många namn på sådana system då, men det är typiskt är det ju att den brukas av en bedrift för att hjälpa dem att göra jobben. Så alla de här består av tre delar. Okej, det är brukte skärmbild och sånt, brukar ganska snett. Snett. Och det är alltså skärmbild och tastatur typisk eller på en ja, oavsett ett eller annat mot skärmbild. Tastatur, så vi brukar gränssnittet. Sant? Så nu vi måste förhålla oss till det. Det är inte alla datasystem som har brukar gränssnitt. För exempel en bil har ju mycket datamaskiner inne i sig som gör massa ting. Integrerade system är kallas gärna då. Så att det är ju en bakt in. Du har inte en skärmbild eller något som styr förgassaren. Men det är en datamaskin likväl. Och så vidare. Kjöleskap, överallt är det ju massa datamaskiner som är integrerat men som inte har brukar gränssnitt. Men det här och artigt brukar gränssnitt. Så att säga, vart får det visa på? Sån brukar gränssnitt och så är det där för att få tingen att hänga samman. Sånn så att du har ju förespör inköp och så kommer det ju någon nästa här. Det är ju en ska vi se lag och sen inköpsorder vad det. Så det är en logik, sant? Så du har här då, så är det är ett sån logik. Består av tre, så det är logikprogram kan vi kalla det. Så den beregnar alla möjliga ting eller passar på att okej, räckeföljden i förrättningsprocessen är den rätta eller hvis du ska regna ut pris totalprisen för en salgsorder eller vad som helst. Alla beregningar görs i logikprogrammet då. Räckeföljd och beregningar skriver här räckefölje av stegen i förrättningsprocessen passas på och beregningar av olika slag. Och så det sista då är data här också då, men i ett sån här ERP-system så vet du att det här är data och det är av typisk tre ting då, men det är nog så data sant, vi har ju organisationsdata masterdata och transaktionsdata. Kan du skriva det upp? För data master och transaktion. Så de tre tingen här, de är de består alla ERP-system av oavsett hur du snurrar och vänder på det och customer relationship system alla möjliga system så det här ERP-systemet det är byggt upp på en måte så, men så är det ju en djungel av måter att köra det på då. Kör du det bara på en PC, kör du det på en mobiltelefon,
Kjører du det på cloud services, så det heter da? Eller hvordan er det du får de her delene her til å virke? Hvor er datamaskinene til det her? Og det er da her, IT-plattformen, sant? Og den så vi på i kapittel 2. Så det her har vi, la oss si, tre plattformer, plattformtyper. Jeg skriver det før vi tar pause. Og det ene er en enkel maskin, eller hva vi kalte det, mainframe. En maskin. Så i kapittel 2 så kalte vi det mainframe. Da. Kan skrive det i parentes. En maskin, mainframe. Og så hadde vi typisk to eller flere maskiner. Og det er client server. Og det siste er sånn mange maskiner, da skriver jeg bare mange maskiner. Og det er sånn tjenesteorientert arkitektur, eller SOA, Service Oriented Architecture. Dette var det som stod i kapittel 2. Så da har vi totalbildet, så tar vi en pause. Så vi snakker bare litt om de her tingene etterpå.